I dag finns det väldigt många podcaster om kvinnors sexuella hälsa och samliv, men kanske inte så mycket om guttas. Denna uka i Uka Student har vi med medicinstudenten Simon som är med på den nyuppstartade podcasten Alpha Krøll som akkurat handlar om guttas sexuella hälsa. Välkommen Simon. Tusen tack, tusen tack. Så hyggligt att du kunde vara här. Väldigt hyggligt att vara med. Jag vet ju lite små ting om dig. Jag vet ju att du är medicinstudent. Du är färdig till sommaren. Ja, 3-4 veckor igen. Ja, och då är du vuxen. Jag hoppas det i alla fall. Då måste du kunna mycket om jag tänker att du måste kunna mycket om skatt. Det att uppdra sig som en vuxen person och sånting. Jag är ju fortsatt student så jag kan ju fortsatt vara jag kan göra fel. Men det kan inte du. Jag borde kunna mycket om skatt och så där för. Ja. Men kan inte du fortelle lite om dig själv, sån var är du från? Ja. Hur gammal är du? Jag är 25 år gammal. 25 och ett halvt faktiskt. Växte upp i Tvedestrand. På Sørlandet då. Ja. Och så ja, flyttade till Oslo där jag började studera och bodde i Oslo de sista 6 åren. Ja. Trivs väldigt gott. Begynte du och så gick du rätt på medicinstudierna? Jag hade ett pause sån halvår först. Ja. Så jag var ute och reste sammen med alla andra som var ute och reste det halvåret för att byta. Ja. Backpacka lite Sørøst-Asia och drack mig full på Bali och sånt. Ja, det må man göra. Det må man. Ja. Tänkte du alltid att medicin var liksom det visste du liksom det vill du göra? Jag hade sett det för mig ganska länge i alla fall. Men jag har liksom ja, jag har alltid fått grej nog karaktärer på skolan så där grej nog du må ju. Ja, då var det liksom en möjlighet då så då tänkte jag det hade ju varit gøy. Och så har jag jag skatat lite och kört lite på ski och brukat lite armar och lite ben och sånt upp igenom. Ja. Så då syns jag det var lite sån fascinerande hur de kunde fixa upp och driva operera och allt det där. Så det har nog bidragit lite grann med att jag hade lust att börja studera medicin själv. Men då hade du över greje karaktärer för att komma in. Jag hade nog över greje karaktärer det hade jag. Ja. Det för det säger väldigt många av alltså mina vänner som enten går ja, hvis det går medicin. Ja, jag hade greje karaktärer, men det är ju ett väldigt högt snitt. Det är mycket högre nu än det var då jag kom in, så jag tror nästan jag faktiskt inte hade kommit in i år, hvis jag hade sökt. Ja, jag känner faktiskt en som hade jag tror hon hade 6-3 i nästan alla fag utom ett. Och så måste hon ta det upp och få 6-3 i det faget. För att komma in. Är det värt det? Nej, det hvis du alltså hvis man vill verkligen det så kan man ju alltid pröva. Det finns ju många som har prövat och prövat och prövat och prövat. Men jag hade inte klart det för jag liker inte gör. Ja, det är lite mycket gör det där. Så men man vänder sig till gör också. Det blir den nya normalen. Det blir det och det är sån man efter ett par år så är det sån du kan vara på dissektionssalen och driva och skära i människor och så går man upp och spiser pulled pork i kantina 10 minuter efterpå så tänker man inte över det. Nej. Så det är lite så rart hur mycket man kan vänja sig till. Jag jobbar ju på sex och samfund också så jag har ju sett lite sån lite forskjellige grejer. Så men det är liksom inte äckligt längre. Nej. Jag har vänt mig helt till det. Ja. Men nu är ju du och kompisen din Tobias startat den nya podcasten Alpha Krøll. Där det jobbar och så han jobbar ju också för Sex och samfund. Han jobbar inte som läge på Sex och samfund, men det är liksom Sex och samfund sin podcast så jag och Tobias är programledare. Ja. Och den är ju den ska ju handla om guttas sexuella hälsa lite mer på hvordan dere opplevelser och massa såna ting och det är väldigt många podcaster som är jentebaserat som liksom går jentefokus. Vad är liksom målet med denna podcasten? Det är väldigt mycket sån prat ofta om liksom vi måste snacka mer om gutter och sexuell hälsa, vi måste snacka mer om gutta och så är det väldigt lite faktiskt prat om det. Ja. Mycket snack om att man måste snacka om det. Ja.
Og så er det mange gutter som syns det er dritvanskelig å snakke om følelser og snakke om sex. Mm. Mange som syns, eller tenker det at hvis gutta får pult, så er det topp stemning og ferdig med saken. Mm. Og at ja, man er veldig god til å snakke om det som er bra, og det som er fint. Og liksom snakke om at man hadde sex, og, men så stopper det liksom litt der. Ja. Og alle guttene har jo også sine egne usikkerheter og sine egne issues og ting man tenker på. Mm. Mange som tenker at de står alene i det, og er den eneste som faktisk opplever disse tingene. Mm. Så vil vi liksom prøve å normalisere det litt, og snakke om ting som opptar, jeg tror, de aller, aller, aller fleste gutter. Og ja, så har vi et mål om å gjøre det litt morsomt også, for det mye er litt flaut. Og jeg pleier å si det, at det er kort vei fra noe er flaut til det blir morsomt. Ja. Og hvis det blir gøy, så er det positivt da, tenker jeg. Ja, altså i den nyeste episoden så smakte dere jo på kondomer. Ja, det gjorde vi. Og der var det jo ikke akkurat vanlig, altså det var jo litt sånn spicy, smaker jo som banansplitt. Banansplitt. Og hva andre? Pina colada. Ja. Honey melon. Og ja, det er masse greier. Vi er jo sponset av RFSU, så vi får jo bøttelass med kondomer fra RFSU til å smake og prøve og alt mulig. Men jeg visste ikke at det var så fancy smaker. Det er mye greier. Fordi jeg tenkte kanskje det var jordbær. Jordbær har de også. Fordi hvis man har lyst til å bestille gratis kondomer og sånn, så er det ofte, står det jo ofte sånn vanlig bla bla, og så står det jordbær for eksempel. Mm. Men jeg har ikke tenkt på pina colada kunne vært bra. Ja, jo. Men det er greit? Ja, den smaker ikke veldig alkohol av den. Nei. Men det er liksom pina colada piff i det. Litt sånn ananas og... Er det kokos? Ja. Det er kokos. Jeg tror det. Men det er liksom litt det vi tenker på da. At det er mange som har liksom en negativt forhold til kondom, at det ødelegger litt piffen i sexlivet, og du må stoppe opp og... Ja. Ta pause for å sette den på og sånn. Ja. Og ved det smaksgreiene så har vi litt lyst til å ta opp det at det kan være ganske gøy med kondom også. Du skjønner hva jeg mener? Ja, hvis du har en pina colada kondom, så er jo det litt lettest. Og det er sånn, skal vi bruke denne? Ja, da blir det sikker sex, og så har man brytt en barriere da med å kødde litt. Ja. Så det, jeg tror det gjør mye bra at man liksom kan ha disse funky-smakene. ja, for det er jo, altså, jeg har jo hørt litt på og har jo tenkt at det er jo også en podcast der jenter kan høre på og lære veldig mye om gutta, da. Og hvordan det er liksom for dere. For det er jo ofte man kan tenke seg at, man kan jo ofte tenke seg veldig meg, på en måte litt. Og ikke tenke så mye, kanskje på den andre personen, eller det blir jo litt noen ganger sånn, da. Og et spørsmål jeg har er i hvert fall, dere snakket om på den nyeste podcasten, kanskje et sånt problem folk kommer til å møte eller har møtt, er at når man har sex med en person, om det er en Tinder-date eller om det er liksom noen man har møtt lenge, så kan det hende da at gutta ikke får den opp. Ja, det har skjedd. Ja, og ofte så... Altså når jeg har snakket med meg og mine veninner, så er det første vi har tenkt, er det noe gærent med meg? Ja. Er ikke vi pene nok, på en måte? Er det noe vi har gjort? Jeg tror det er ingen gutter som har tenkt det noen gang. Nei, for det jeg ligger jo en naken dame. Akkurat det samme. Er det noe gærent med meg? Ja. Er det noe jeg har gjort? Ja. Hva har skjedd nå? Dette her prestasjonsangst. For det kan jo, altså, man kan jo da på en måte tenke at om personen da, om gutten blir klein, eller hvordan, de reagerer jo forskjellig, men er det på en måte noe råd til oss jenter? Hvordan kan vi, liksom, hvis vi ser dette går ikke, liksom, hvordan kan vi gjøre det mer komfortabelt for gutten? Ikke trøste. Nei. Ikke så. Nei. Men vi hadde jo Staysman på besøk. Det kommer en episode nå på mandag. Mm. Og han har opplevd noe sånn litt lignende. Ja. Ved det at man kommer i det man tar på seg kondom, forteller han om. Mm. Og der er liksom litt av det vi kommer frem til at det er god råd. Det er å
ja, du må eie det på en måte. Det her er noe som skjer alle sammen, i alle fall en gang i løpet av livet. Og så er det det å eie det, og er sånn, ja, ja, fuck it, liksom. Og så får det bli litt morsomt. Ja. For det er litt gøy. Ja, altså det er liksom, blir det en overraskelse da? Ja. Det. Men ikke le av det heller, nei, før, nei. Før den personen som eier penisen har gjort det, på en måte. Men noe man kan gjøre, annet enn det. Nei, ja. Nei. Det, er jo noe, det er jo godt det, at i hvert fall ikke gå i full trøst, liksom. Og så er det jo av og til at man ligger, og så blir den hard, og så blir den litt slapp igjen, og så blir den hard igjen, og så den holder seg ikke like stabil hele veien alltid. Nei. Nei, nei, for det er jo sikkert mange jenter som... når de begynner å ha sex eller noe sånt, opplever det at man hører jo ofte fra andre veninner liksom, eller om han liksom, han var flink der, blablabla, og sånne ting, og så hører man kanskje ikke så ofte at, ah, nei, han fikk den ikke opp, han. Nei, jeg tror ikke det. Det blir ikke snakket, jeg føler ikke at det har blitt snakket så mye om, i hvert fall. Nei. Og jeg synes det er i hvert fall veldig fint å liksom vite sånn, at fra oss jenter da, så blir vi jo veldig sånn, ok, hva gjør vi nå? Liksom, hva, hvordan kan vi reagere nå på en god måte? Ja. Så å få råd om at man skal bare, det går bra, ta det rolig, er nok kanskje det beste. Og penis i vagina er ikke den eneste delen av sex. Nei. Det er mye, mye annet gøy man kan finne på også. Ja. Ja. Men dere snakker jo veldig mye om veldig mye forskjellige temaer. Mm. Hvordan er det dere jobber frem disse temaene? Er det... Får dere for eksempel spørsmål fra seere eller lyttere, eller er det... Vi er åpne for spørsmål fra lytterne. Det kommer litt av og til. Ja. Så har vi fått en del forslag på melding og på mail og alt mulig, men den lista over temaer man kan ta opp er jo uendelig lang. Mm. Og ja, man kan jo snakke om ereksjonsproblemer og infertilitet, og vi har jo en episode som bare handler om penis. Ja. En som bare handler om analsex, og så skal vi ha, ja, vi har veldig lyst til å ha med Harald Eia og snakke om skrukken, men han er vanskelig å få tak i. Ja, for hva er skrukken? Det er det området mellom pungen og rumpehullet. Er det liksom, er det et sted det er et å ta sted. På? Er det liksom, ja. Er det godt for gutten? Det er jo prostata da, ja. Ligger jo på en måte innenfor. Hvis du går 5 centimeter inn i endetarmen, og så liksom litt sånn opp. Og det området kan du på en måte treffe litt via skrukken også. Men da er man litt sånn avhengig av at partneren er med på det. Ja. Og ikke bare på grunn av samtykke, men også sånn for å sikte. Sånn, er det her? Er det her? Eller ja, der, det er der, det. Nice, og så prøver man det. Ja. Ja. For det er jo det er litt du var inne på i sted også, det med at når jenter snakker om gutter, så er det sånn, han var flink til det, han var flink til det. Mm. Og jeg synes det er litt mye sånn fokus på å være god i senga, enten så er man flink, eller så er man dårlig. Mm. Og det synes jeg er litt sånn rart. Mm. For det er jo et samarbeid på en måte, og det jeg liker er nødvendigvis ikke det alle andre liker på en måte. Mm. Så, og jeg kan jo ikke gjette meg frem til hva en annen person liker heller. Nei, nei. Jeg kan ikke bare tenke, ja, hun kommer til å like sakte 69, og så går vi for det hele veien. Mm. Så man må jo snakke sammen og faktisk spørre, hva er det du liker? Hvordan skal vi fikse de greiene her? Ja, selv på en Tinder-date? Selv på en Tinder-date. Ja. Er det pina colada-kondomer? Eller går du for jordbær, eller sånn? Eller er du mer vanlig? Skal vi si vanlig? Vanilje? Mm. Og det er jo altså... hvor mange forskjellige kondomer det er nå ute, det er jo så mange. Ja. Det er veldig mye. Men vi har et fast innslag i Alfakrøll, hvor vi snakker 2 minutter om kondomer. Ja. Enten det liksom er smak, eller så har vi guiding på hvordan man skal finne sin riktig størrelse, eller sin tykkelse, eller ja, sin perfekte smakskondom. Da. Ja. Men når man, hvis man drar da til en... fyr eller jente, Tinder-date, og hvordan, altså, da kjører man vanlig kondom da, eller for man vet jo ikke hvordan den underlivet ser ut der. Man burde jo bruke kondom hver gang man har sex med en person uansett. Men jeg ser ikke noe galt i å foreslå pina colada-kondomer på første date. Da kan du ha med liksom et fint utvalg. Ja, åpne opp mappa si, og så... ha med det her? Ja. Det er gøy. Men...
Er det, altså, dette er jo kanskje et ganske stort spørsmål, da, men er det noe vi jenter kan bli bedre på? Det er litt farlig spørsmål også. Ja, det er, men liksom, er det noe mer vi kan ta kanskje mer hensyn til, være litt mer sånn... for det kan jo bli veldig sånn at vi tenker veldig mye på oss selv. Det tror jeg gutta også kan. Ja. Ja. Men det er litt sånn i medier og sånn av og til, så er det dette må man ikke gjøre. Ja. Dette må man ikke gjøre. Mm. Og så har jeg litt mer lyst til å ha fokus på ting man burde gjøre. Mm. Og ja, gutta er jo veldig dårlige til å snakke om følelser og sex og sånn. Mm. Det er jenter veldig mye flinkere til. Mm-hmm. Så det er heller dra til gutta om å høre litt mer på hvordan jentene gjør det når de prater. Ja, mm. Altså i hvert fall i min venninnegjeng så snakker vi veldig åpent om skal min venninne til på Tinder-date eller noe sånt, sender hun adresse. For først så tenker vi, hvis hun dør, så vet vi i hvert fall hvor hun hadde vært. Så får vi alltid en... Ja, men det er sant. Og så får vi review. Hvordan gikk det? Hvordan var det? Bla, bla, bla. Og vi snakker jo veldig åpent om hva var bra, hva kunne vært bedre. Han var hyggelig, bla bla. Det er sånn, vi er veldig, i hvert fall min gjeng er veldig åpen om... Drøfte fordeler og ulemper. Ja. Mm. Og følelser er jo et tema vi snakker ganske mye om. Og jeg synes det er i hvert fall... Jeg har jo mange guttekompiser som vi snakker veldig mye om følelser for, og det er veldig spennende det. Å høre om hva han tenker om det, og følelsen hans der. Og, altså, jeg skulle gjerne ønske at det bare ble mer og mer snakk om følelser med gutter, fordi jeg synes det er så interessant, og det er veldig sexy når gutter er åpne om følelsene sine. Det er et godt tips. Ja. Mm, mm. Så det bare... Gutter har, fordi man er så vant til å ikke snakke om følelser, så har man ikke det samme språket til å liksom beskrive følelsene sine. Mm. Og når du ikke klarer å sette ord på ting, så er det liksom den ene følelsen man ofte er god til, og det er å bli sint. Ja. Ja. Nå setter man ting veldig i båser da, men det er, jeg tror det treffer en god del, akkurat det der. Mm. Men jeg håper at denne podcasten går veldig bra. Dere har jo med Staysman nå, og Staysman er jo hjerte til. Ja, og Jan Thomas. Og Jan Thomas, det, bare, det blir jo bedre og bedre og bedre. Så jeg håper podcasten kommer til å gå bare oppover og kjempebra. Men nå tenkte jeg å snakke litt om hvordan du er som student. Ok. For det kan jo hende at du er en ræva student, eller om du er bra. Men nå er du jo ferdig til sommeren, eller om noen uker. Mm. Men når du ser liksom på når du startet, var du en student som var veldig, hadde du god struktur? Var du liksom flink på å være i forelesningene og sånn? Nei. Nei? Jeg var en flink student. Ja. Jeg har hatt det veldig mye gøy og har levd studentlivet i 6 år og kost meg masse. Vært litt sånn foreningshore opp igjennom, hvis det er et uttrykk man får lov å bruke. Ja. Vært på mye gøye turer og mye gøye fester og sånn, og når det kommer til skolen så... jeg har ikke vært sånn ordentlig skippertaksmenneske, for det er litt vanskelig på medisinstudiet. Mm. Men jeg har prøvd å holde følge litt, men sånn de forelesningene på morgenen på fredager og på morgenen på torsdager og sånn, de er litt vanskelige. Ja. Av og til. Og er det, altså, du snakker jo veldig mye om at det var jo interessant på en måte å lære hvordan fikser de en bruket arm og sånne ting. Mm. Har du noe sånn, altså, interessen startet jo der, men har det på en måte vært, det er jo en lang, mange studieår. Ja. Har det på en måte vært veldig dalende der du har tenkt sånn, jeg orker ikke mer? Eller? Jeg tok meg et halvår fri etter 4 år. Ja. Da orket jeg ikke mer. Da syntes jeg ikke det var noe gøy lenger. Og var litt sånn, nå må jeg ha en pause. Ja. For det er jo mye jobb. Det er ikke, medisinstudiet er jo ikke vanskelig studie, liksom. Det er ikke mye sånn man må... det er ikke noen ligninger man må skjønne. Men det er bare veldig mye. Og man kan gå liksom...
hvis man vil bare inn og dypere og dypere og dypere og bredere og bredere, bredere inn i alle temaene. Mm. Så man blir jo lei etter hvert, det blir alle. Og i eksamensperiodene så går alle på en ganske stor knekk i ny og ned. Mm. Så jeg tok meg et halvår pause etter fjerde året. Hva gjorde du da? Da var jeg ute og reiste. Ja. Ja. I Sør-Øst-Asia igjen, eller? Ja, dro jeg til Afrika. Da dro du til Afrika. Hva gjorde du da? Bare reiste rundt og... Ja, jeg tura rundt. Jeg var, var det 2 måneder i sørlig Afrika, og så 5,5 i Vest-Afrika. Så haika jeg og drev og farta og sov litt i telt og litt på gata. Helt alene? Mm. Det var spennende. Ja. Det var veldig gøy. Mm. Det er jo, altså, jeg har bare gått på kino alene. Ja. Men det er veldig gøy også. Så jeg kan tenke å være i Afrika alene er jo også dritgøy. Man blir jo kjent med... Mange. Jeg var aldri alene Nei. I det hele tatt. Men det er sånn, når jeg legger ut ting på Facebook, så får jeg 14 kommentarer fra folk i Sierra Leone. Ja, det er gøy. Ja. Har du noe sånn... Har du noe drøm med... nå blir du snart lege. Mm. Er det en sånn drømmested du har lyst til å jobbe? Eller liksom, er det noe spesielt? Drøm eller i karrieren din du hoppet? Nå, jeg jobber på Sex og Samfunn da, mm-hmm. og trives veldig godt med det. Mm-hmm. Jeg tror nok ikke jeg skal jobbe der resten av livet, Nei. Men jeg fortsetter der i et halvt år i hvert fall. Mm. Så etter det, så tankene mine går ikke så veldig mye lengre enn til eksamen akkurat nå. Mm-hmm. Men jeg har jo litt lyst til å jobbe i felt, ja. I Leger uten grenser eller et eller annet. Ja. Men det er mye som kan skje før man får den muligheten. Ja. Det er litt sånn... Skulle man få seg en familie inn i neste 10 årene også, så blir det litt vringet. Plutselig har du glemt kondom, og så er det pappa. Plutselig? Mm. Jeg glemmer ikke kondom. Nei. Pina colada på innerlomma. Ikke tenk på det. Men, ok. Nå er du snart ferdig, og du skal ut og jobbe. Men sånn, i vennegjengen din, ja. Hvem er du som person da? Er det på en måte, siden, altså jeg tenker jo litt, du studerer jo til å bli lege. Da hadde jeg tenkt at du er liksom den man rådfører seg med. Ja. Er det, stemmer det, eller er det på en måte... Jeg har vært partylege i alle fall 6 år. Mm. Siden man kom inn på studiet, så blir man det. Ja. Så også i tillegg så har jeg jo liksom jobbet som seksualunderviser siden jeg begynte. Mm. Og så er det sex- og samfunn-greiene. Og så er det podcasten, så nå har jeg blitt litt sånn den du rådfører deg med disse spørsmålene. Ja. Så jeg har fått liksom dick pics på Snapchat av kompiser som har spurt først da. Sånn, kan jeg sende deg bilder av dette? Dette ja. Her er det noe gærent liksom at de ja, har klump eller et eller annet og sånne ting? Og folk som viser tissen sin på fest for å liksom, ja. Er dette her farlig? Men det har vært veldig mye penis da, og veldig lite pupper, kanskje? Ja, litt pupper. Ja. Mm. Litt av og til. Ja. Men det er mest penis, egentlig. Ja. Men jeg er åpen for mer pupper, så det er ja. Greit det. Ja, angående pupp. Mm. Blir det mye dating i medisinmiljøet? I medisin, sånn ja, generelt? Ja, liksom, sånn generelt. For jeg, altså, min oppfatning av liksom, når du studerer til å bli lege, er jo litt at det er jo... Jeg tenker at det er veldig, veldig mye dere må kunne på disse årene, og veldig mye dere må lære og ja, ta inn. Så jeg hadde jo tenkt sånn, det har ikke tid til å date. Jo. Det var tid til. Ja. Men det er veldig mange på medisin som har vært veldig flinke på skolen, på videregående, og ikke hatt den der første fylleknekken man får når man er sånn 16-17 ofte. Ja. Så den får man som regel når man begynner på studiet. Mm. Og begynner liksom, så det er litt sånn rølpete i begynnelsen i hvert fall. Ja. Og folk finner litt ut av hvordan man skal gjøre det her med festing og sånn. Ja. Og så er man jo veldig samlet på medisin. Blinderen har jo på en måte alle forskjellige typer linjer og retninger og sånn. Og så er medisin oppe ved Rikshospitalet. Og der er man på en måte en ganske liten gjeng med sånn foreninger som står veldig sterkt, og samlinger og hytteturer og fester og sånn, som nesten alle er med på. Mm. Så det blir mye sånn innavl, både på kullene og innad i foreninger og sånn. Ja. Ja. Men dere er åpne for å date andre som ikke er elsker på gør, liksom? Ja. Vanlige mennesker. Vi dødelige.
Dere, ja, dere dødelige, det bare å date medisinere. Ja. Men det slitsomt i eksamensperioden. Ja, det kan jeg. Der er det ofte et par måneder hvor man er liksom mildt til moderat deprimert og ikke har så mye fritid. Nei. Eller overskudd til å drive og pleie hverken seg selv eller andre. Ja. Har du datet mye nå de siste 6 årene? Siste 6 årene har jeg datet en del. Ja. Siste året er det mindre med det. Ja, ja. For nå begynner du å bli voksen. Nå begynner jeg å bli voksen. Nå har du mye ansvar. Ja, da er det... Jeg har liksom ikke tid. Nei. Men du er singel nå? Jeg er singel nå, ja. Alle som vet det, da er du singel. Tenker du å skape litt press, ikke sant? Ja, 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 det er fint. Siden du har så mye kondomer. Ja, jeg må jo få brukt det. Ja, ikke sant? Det går ut på dato om 3-4 år, så jeg må liksom... Ja, da har alle gjestene våre 4 år. På omfremme. Men over til, vi har jo sånne 3 faste spørsmål. Ja. Som er, det første er, hva er det beste og verste med å være student? Kan vi begynne med det verste? Ja. For det var ganske lett å tenke seg til. Ja. Det er de gangene, det har skjedd flere ganger, hvor man skal ha eksamen, og du føler du kan nok til å stå, og man er liksom sikker på at det her, det kan jeg nå. Mm. Og så kommer man inn og setter seg ned og åpner første spørsmål, og så er det sånn... Ja... Hva skal vi svare på dette? Dette er hverken innenfor pensum eller noe som er, noen har lært meg noen gang. Ja. Det er veldig frustrerende. Mm. Det er det verste, at du liksom har brukt så mye tid, og så er eksamen så ræva at man bare ikke har peiling på om man har stått eller ikke når man er ferdig. Mm. Jeg kjenner til den. Ja. Så åpner du bare... Hva... Hva er dette? Mm-hmm. Men så står man jo likevel, og så er det bare så frustrerende at du har lagt inn den innsatsen. Mm. Da får du ikke tilbake. Ja. Mm. Det beste da? Det beste, det er når man er på sånn tur til utlandet med foreningen. Og man slipper liksom å bekymre seg så mye over at folk du kanskje ikke kjenner så godt ser at du gjør dumme ting. Ja. Det synes jeg er gøy. Mm. Det er gøy. Du skal nå velge din kollokviegruppe. Mm-hmm. Du kan velge av levende eller døde mennesker. 3 stykker. Hvem velger du, og hvorfor? Ja, da må jeg velge noen som er leger, da. Ja, ja, ja. Medisinere. Han, Anthony Fauci, som er smittevernoverlegen i USA. Han synes jeg virker som en toppperson å ha når man liksom står i eksamenspresset. Ja. Så har han peiling også, og han kan sakene sine. Ja. Da tenker jeg på Kaveh Rashidi. Ja. Han synes jeg er veldig flink. Veldig pen. Ja, veldig pen. Det er han. Ja. Da høres det ut som bare jeg bare går på utsiden. Men han er veldig smart også, men han er veldig pen å se på. Han er det, og det er viktig for en kollokvie. Ja. Det skal være en utad veldig pen kollokvie, og da må vi ha med Kaveh. Ja. Og så er han veldig flink til å snakke med pasienter, og virkelig som, i hvert fall på TV. Mm. Ja. Så det er de to. Mm. Og så har jeg tenkt en eller annen representant for kommentarfeltet på VG. For det er også ganske viktig i kollokvien at man har noen som kan ganske mye mindre enn seg selv om medisin. Ja, jeg kan være med. Du kan være med? Ja. Ja. For da får jeg liksom den selvtidsbussen. Ja, der, jeg kan passe hun på. Hun kunne ikke det, da er det topp at jeg... Jeg kan ingenting om gør og generelt medisin. Nei. Jeg kan andre ting. Ja, men du er invitert. Ja, takk. Tusen takk. Og da får jeg også være med Kaveh, og det blir koselig. Ja. Og han andre. Flyinfasi fra Washington. Da må vi snakke engelsk, da. Ah, Nakstad da, i stedet. Ja. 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 Han er grei. Litt busy om dagen, da. Han er veldig busy. Han kan være litt stressa, men vi kan skyte han inn. Ja, vi kan gjøre det. Ja. Og hvilken låt beskriver din livssituasjon nå? Tøffe pyjamas. Ja. Det rir oss. Mm. Den er søtt. Den er fin. Ja. Men det var alt jeg hadde. Tusen takk for at du tok deg tid. Jo, bare hyggelig. Til å komme, og så må du hilse Tobias. Ja, og Tobias. Hele Sex og Samfunn. Mm. Så må alle høre på Alfa Krøll. Ja, alle må høre på Alfa Krøll. Og har du en student vi kan snakke om neste gang som
har gjort noe superkult som du synes vi bør snakke om, så gjerne send oss en melding på Studenttorget.